Jeg får den oppmerksomheten alle jenter ønsker seg. Gutter liker meg, jeg skammer meg ikke over det. Hvorfor skulle jeg det? Jeg har forelsket meg en tjej. Min søster aldri får bli sånn. Bryr du deg ikke om hva folk sier om deg? Tenker du ikke på hva du gjør? Hvorfor snakker vi aldri om pappa? Du synes ikke Nora har rett til å vite hvordan faren hennes var? Jeg skjønner ikke hva galt jeg har gjort for å få sånne barn.